har spist frokost, og vi skal til bussen. Klokka er 8, og vi skal ta bussen til outletet, så skal vi shoppe i 3 timer, og så skal vi hjem til campus. Las Vegas er skikkelig bra, sånn helt tøykerne bra, og jeg sovna i går, det er derfor jeg ikke fikk slutten, fordi jeg var veldig trøtt, vi kom hjem sånn 11:30. Men det var dritbra i går, sånn seriøst, det var helt sånn wow, så bare jeg, bare wow. Hei. Wow. Hei. Hei. Så nå må vi gå, så vi ikke må vaske bussen. Hvis man kommer for sent, så må man vaske bussen. I didn't think we could fall in love. Broken from the start, chained to our past. We had closed hearts. Vi har kommet oss på outletet, og nå driver vi bare leter etter mat. Vi har 3 timer på oss. Og vi må bare finne oss mat, fordi vi er sultne. Det var mye bedre forventet, og alle sammen er skikkelig gira, utenom at vi er drittrøtte, fordi vi har sovet på bussen. Men vi driver og leter nå, så det går bra. Food! Nå er vi gira på mat, for å si det sånn. Ja, det er alt mulig her. Nå skal jeg kjøpe gave! Og siste gang så ble han så sur på meg, jeg bare... Jeg og Aileen på bussen, og... Jeg kom pleint igjen! Men det gikk bra, for jeg fikk ikke kjeft fordi at jeg var med Emma, og alle elsker Emma. Alle elsker Emma. Så hvis jeg kom pleint alene, så får jeg kjeft, men hvis jeg er med Emma, så går det bra, så... Ja! Så nå sitter vi bare her med alle våre shoppingposer, og... Er varme, og er trøtte, og må høre musikk, og nesten sånn. Ja. Vi er sliten, altså. Det var 3 timer med løping, trening og harde kjør. Ja. Da har vi kommet oss tilbake til campuset. Found a ballong. Eller egentlig så hang den et sted, og så spurte jeg inn om jeg skulle ta den, og så tok jeg den. Ballongen min flyr bort! Den er bak i treet. Nei! Ok, vent, hvor er den? Jeg tror den... Nå satt den seg fast, fader. My life is over! Nå er vi på vei til Dunkin Donuts! Og vi går over veien. Vi skal spise fordi det er godt, og folk ler av meg. Takk, da avslutter jeg meg, va. Ja, vi skal bare gå over veien her, fordi vi skal på Dunkin Donuts. Jo, men vi har hvertfall gått et lite stykke, og det er... Jeg elsker Dunkin Donuts. Jeg har ikke spist det på sånn 5 år. Jeg har ikke spist det før. Så det blir gøy. Ja. Det er skikkelig inspo, det er sånn...
Target. De tror de er så kule der de går. Tror de er så inns på når Frida filmer de. Nei, det passer ikke sangen. Au! Frida skal kjøpe bomullspad. Følelsen når Ben & Jerry's koster kanskje sånn 30 kroner. Altså, men vi har ikke kjøleskap eller fryser eller dritt, altså vi kan ikke kjøpe det 6 kroner nå. Åh, herregud, jeg kunne maula en hel sånn der for meg selv, ass. Jeg kan spille ut, så jeg kan ta det med meg nå. Går ikke an å stoppe når man er først her på Target, eller? Ja, this is so hard. Vi er ferdige på Target, og alle har kjøpt henne. Som vanlig, det er ikke lett å gå inn på Target og komme ut med null poser, skal jeg love deg. Sånn 100% liksom. Så nå skal vi bare gå tilbake. Og klokka er sånn 9. Jeg er litt redd, fordi California er litt skummelt når det er mørkt. Egentlig. Men vi er fire. Ikke når jeg er fire. Jeg synes faktisk det er litt skummelt. Da er, eller vi har vært hjemme en god stund nå. Klokken er sånn 10:30 eller noe. Døren går opp av seg selv. Vi har akkurat tatt besøk av Eileen, Emma og Ine, og vi hadde snakket og vist videoer og masse sånn chill og spennende. Det var dritbra i dag, liksom sånn, fra Las Vegas til Dunkin' Donuts, Target og sånn, det var dritbra, så yeah. Så nå må jeg redigere to vlogger, så jeg vet ikke hvor mange timer det blir på meg i natt, men I do it for you guys. Så da snakkes vi i morgen.